Se på C-hendrikonasjonen på filmen. Da du tatt ut av salen, vet du. Den frisk. Tilbake den. Nå hjelper jeg til å gjøre den skal. På C-en? Den femmene. Ja. Næste ryd op banen starter med 14. Caroline Aftander på Wonderful S. Ja. Det er så mange af rytterne, de var helt Next rider on the field starter med 14. Caroline Aftander riding Wonderful S. Start number 15, Susanne Hyne has to be ready. Start number 16, Fiona Linnea Bach.